Nå har vi kommet frem til Hudson Bay ved Umiuyak, og vi har fått så mye hjelp av lokalbefolkningen at jeg vet ikke hva jeg skal si. Hva sier du, Håkon? Nei, det var helt sykt. Vi hadde ikke klart det å slutte i det hele tatt. Alt fra transport til og fra flyplassen 4 ganger, og med bagasje og kargo og mathandling og kjøp av sjekker og det som er. Veldig snille folk her. Nå skal vi begynne å paddle. Det blir litt artig. Det her er Harry, ass. Det flagget er Harry. Ja, det er Harry, men vi er jo litt Harry også, da. Helt siden vi var guttunger og så Lars Monsen på TV for første gang, så har broren min Håkon og jeg hatt en drøm om å reise til Canada på villmarksekspedisjon. Etter mange år med drømming og et par år med planlegging, så er tiden endelig kommet. Vi har tatt turen over dammen, og i løpet av de neste 30 dagene skal vi tilbakelegge over 500 kilometer med total villmark. Vi skal måle krefter mot vind, mot bjørn og mot storfisk. Nå er det første morgen ved Hudson Bay. Det har blåst ganske bra hele natt, og det blåser fortsatt. Så jeg er litt spent på hvordan det blir med padlinga i dag. Vi ser om det er liv i Håkon. Nå har vi blitt velsignet med litt sol etter å ha hatt det uværet der borte innom. Det var et skikkelig værskifte. Det var sånn 20 grader og ganske sterk vind, fralandsvind. Og i løpet av bokstavelig talt 5 sekunder så skiftet vindretningen, og det ble 10 grader kaldere. Kaptein, isfjell i sikte! Nå har vi nettopp sett vår første bjørn oppe i skråningen her, et eller annet sted. Fikk den ikke på film, klassisk. Vi er i trygghet ute på Hudson Bay enda. Og der borte er Håkon. Og han holder enda tryggere avstand til bjørnen. Nå er det 5 måneder til vi skal til Canada. Og jeg har fått meg hagla jeg skal bruke. En halvautomathagle. Det har jeg ikke skutt med før. Så det er greit å vite hvor sikringen er før man eventuelt skulle møte en bjørn. Vi får teste den. Hei! Ja, du må gå unna! Ja, du må gå unna! Det er mennesker her! Hjertet slår. Han er ikke støkt. Ingen av oss har erfaring fra møte med bjørn tidligere, og det gjør det litt ekstra spennende. For allerede i løpet av de 3 første dagene på turen møter vi 3 bjørner. Vi erfarer fort at et skudd i lufta ikke nødvendigvis er nok til å skremme en bjørn. Den må ha lukten av menneske i nesa. Kommer vi opp på nabben der, eller opp på knausen, så står den der. Og da må vi prøve å få vind da, fordi vinden går feil vei. Da går vi rundt der, og da er bjørnen nede i vide kratet. Og da er Trygve på 30 meter unna bjørnen og ser den rett i øya. Så ja, det var ganske spennende, og vi har ikke sett at den er borte. Det var veldig spennende. Jeg var veldig nærme, og jeg skjøt skremmeskudd. Og da ble han ganske redd. Men han ble ikke sånn superredd. Nå er det tid for å forlate Hudson Bay i gråvær og 5 grader. Det er vi ikke lei oss for. Eller, vi er ikke lei oss for å forlate saltvann i hvert fall. Det er ikke hagla de heller, Håkon? Nei, han er blitt brun. Det var svart. Alt ruster. Vi kommer nok til å se Hudson Bay igjen, for vi må gå 3 vendinger. Minst. Great. Nå skal vi få litt varme i oss og bære. Vi har ikke spist frokost, for det er ikke ved som vil brenne her.
Så er det den mest triste dagen ever. Etter noen mil nordover på Hudson Bay skjærer vi inn i landet og begynner ferden over Ungava-halvøya. I starten går det motstrøms, og vi må ta beina fatt. Det som er fint med å ha to kanoer er at når vi er ferdig med den ene, så er det bare å gå tilbake og ta den andre. Dette er gøy. Where are you? Det ser ut som moskusen halter på ene beinet. Det var litt interessant. Vi synes den var fryktelig treg, skjønner du. Beinet bare henger sånn her. Han går rett og slett på 3 bein. En trebeint, gigantisk moskus. Det er ikke hver dag du ser. Ja, ser du nå. Han går... Beinet bare sprikker ut. Stakkar. Det var ikke helt bra, da. Men det kommer en ulv og tar seg av han der etter hvert, tenker jeg. Sånn er naturen. I dag er det første dag med opphold på 5 dager, så da har vi igangsatt den store tørkefestivalen. Det er veldig godt å få tørka ting. Sola viser seg, og helt utrolig. Det var 4 dager med bæring og kald flue, det. Det er dag 8 på ekspedisjonen, men jeg har enda ikke prøvd fiskestanga. Første kastet mitt i Canada må på film. Følg med nå. Det er dårlig her, altså. Den er over 2 kilo. Det er latterlig bra her. For en nisse. I det bildet her ligger det en måsebjørn. Der er den. Men å fiske, det kan man. Lunsjen berga på 3 kast. Bra. Ta et noen. Det var nesten. Kreativ måte å fiske på. Gikk jeg over til spinner igjen. Fikk jeg en lake trout på 2 kilo som jeg slapp ut. Fikk jeg masse brook trout. Spinner er det giftigste, virker det sånn. Se på den handfisken her.
Fin. Bra, da blir det middag. I dag savner jeg faktisk en helt ordinær regnbukse. Det har jeg ikke hatt siden ikke barnehagen sikkert, men det ønsker jeg meg faktisk. Holder litt bedre mot så store vannmengder som vi har hatt i dag, enn de Gore-Tex-klærne vi har. Regimet med å ikke spise fisk i teltet røyk med det fantastiske regnværet vi fikk nå. Nå får bjørn være bjørn. Nå må den bare komme. Nå har vi en bjørn i leiren igjen. Håkon tar bilder. Det er en stund siden vi har hatt bjørn etter at vi kom inn i landet. Det virker som det var mest bjørn langs kysten. Men nå har vi altså en her. Det er ganske kult. Her er det også grunn at vi må trekke kanoen etter oss. Nå har Trygve kommet et sted der elva var litt dypere, så nå er den i trøbbel. Han flyter nedover sammen med kanoen. Han har heldigvis vadere, så han holder seg tørr, men det er litt skummelt også, for at hvis de vaderne fylles med vann, så er den ferdig. Kjempegodt. Det blåser såpass motvind i dag at vi har valgt å sette padlinga litt på vent foreløpig. Så da gjør vi litt forefallende oppgaver mens. Jeg har for eksempel fått veldig slakk strikk i teltstengene mine. Så jeg skal stramme det litt. Tror det blir bra. Sånt nå. Det ser bra ut. Vi så 4 gjess som letta borti her, og så var det en 5. som ikke letta. Og det viste seg at den hadde en brukket vinge. Og da var Håkon snar med hagla og avlivet den. Fint for den sikkert, og fint for oss. Den hadde dødd uansett. Nå driver Håkon og kokkelerer fælt bak her, og jeg er spent på hva det blir til lunsj. Håkon, hva blir det til lunsj? Nei, først blir det litt grann kaffe, men så oppe i gryta her så er det klassikeren løk og gåsesuppe à la Ungava. Det lukter veldig godt. Løk og gås. Kanadagås? Kanadagås. Du sier bare gås her. Ja. Vi er kanada. Ok. Og kaffe. Og kaffe. Flott, stå på. Takk.
Det hender Håkon blir borte for meg, og da finner jeg han som regel med huet nede i ei myr. Håkon er en hund etter måltid. Fornøyd med lunsjen i dag? Veldig. Fornøyd med sveisen? Ikke så veldig, men det bryr meg ikke noe om når det er så mye målter her. Jeg fikk en lukt av oss. Han ble relativt redd. Trenger ikke noe våpen her for å få beskytte seg mot bjørn. Men det er kjekt å ha, da. Han løper enda, og han er over 500 meter unna oss. Så det er ganske talende da, hvor redd han er. Følg med på ørretmessig kjensling, timing 1. See for yourself. Så lett kan det gjøres. Se på de fargene. Sitter han og fisker og driver med vinden. Vi har akkurat hatt lunsj, og han glemte én ting på land. Nemlig åra si. Det er 2 årer her. Flaks for han, så hadde ikke jeg dratt fra land enda. Nå skal han få en fin gave. Nå er årløse Trygve fisk på kroken. Nå er det bare fisken som drar den rundt omkring. Nå kan jeg stikke av. Kommer han aldri seg til bekkefare? Det er ikke noe for meg det. Ja da. Nice. 2 kilos. 2 kilos. Den tar vi til middag, eller? Den tar vi til middag. Ja. Hvor blir det fisk til middag i kveld? Han er litt streng med han. Ja. Nå forteller jeg som sjefen. Flott fisk. Oi, nå krasjer stengene våre. Nå blir det kaos, nå blir det kaos, nå blir det kaos. Og svær. Skal du ha den i påsen, eller? Ja, gjerne. Det er sånn fiskepåse bak her. Den dårligste vanntette pakkposen. Masse teiplapper i. Den legger vi jo nedi der. Slipper det klinet som Trygve har i kannen sin når han lever enda. Han kunne vel hatt godt av et slag til, tror jeg. Gi den et slag til, da. En gjennomposeslag. Det er et av de beste slagene som finnes.
Det gjør litt vondt i neven nå. Er du fornøyd? Ja, jeg er glad. Du ser skikkelig glad ut. Dette er en hedmarking i ekstase. Forresten skal du få en åre også. Har du lyst på det, eller? Det er fint. Jeg får ta en til, ja. Vi får ta en til. Der har jeg. Nå skal vi få svaret på hva disse lake troutene spiser, bortsett fra min wobbler. Skal vi se. Oi! Hva slags type fisk er det? Ligner på en sik. En av våre svært få bekymringer nå om dagen er rett og slett om vi kommer til å nå fram i tide. Vi har over 27 mil igjen å padle, og vi har bare 9 dager på oss. Så vi er litt usikre på det. Men nå, mine damer og herrer, er det liv i elva. Til nå så har det bare vært som å padle på et digert vann. Mens nå er det faktisk det første stryket vi har kommet til. Og da kan vi få litt hjelp av elva nedover, og kanskje vi rekker det. Vi rekker det sikkert, men det blir litt stress. Det blåser kuling i dag, og selv om elva har ganske sterk strøm her, så blir vi faktisk blåst oppover. Så i et desperat forsøk på å få noen kilometer, forsøker Håkon nå å line kanoen langs land. Jeg avventer kynisk for å se om det nytter. Jeg vil ikke bli bleit. I dag er vi på ballen fra morgenen. Rett etter vi kom til den erkjennelsen at vi begynte å få dårlig tid og måtte raske litt på, så fikk vi 2 værfaste dager i kuling. Så nå begynner vi å få dårlig tid. Så derfor har vi stått opp i Otta og har tenkt til å gjøre unna, jeg vet ikke, et helt kart. Bare i dag. Det blir spennende. Det er ikke akkurat solskinn og hurravær i dag heller da. Det blåser jo og yr og det som er. Så ble det i stedet dag 3 med værfasthet. Syns du om det, Håkon? Nå begynner vi å få veldig dårlig tid. Og jeg tror det er samme vindretning i morgen, så
Jeg har fisket litt oppi en liten elv her. Jeg har fått 3 brook trouts. Så skulle jeg bare ta ett kast til før jeg skulle gi meg. Og det var litt lenger ut i elva. Og da satt den tassen her på. Jeg tror ikke vi har stor nok fiskevekt til å måle hva den veier. Det er mellom 5 og 10 kilo et eller annet sted. Den er svær, ass. Hallo! Hei, Bjørn! Jeg driver og forsker litt på sammenhengen mellom hvor nært teltet mitt Håkon slår opp sitt telt, og hvor lenge siden det er vi har sett bjørn. Og i går så vi 3 bjørn, og nå er det nesten fysisk kontakt mellom teltene våre. Interessant. Jeg har aldri hørt løvebrøl før, men jeg innbiller meg at moskusbrøl er like skummelt. Den kom løpende mot meg, og Håkon bare, legg fra deg kamera. Det var ganske spennende. Han var fortsatt sint. Det var en skummel lyd. Hører jeg den i kveld i teltet, så tror jeg padler over elva i bare trusa. Uansett, litt av en opplevelse. 7 moskus som går og surrer inne i skauen langs land her. De aller fleste stryka på Leaf River går det veldig fint å padle. Antageligvis hadde det gått veldig fint å padle det siste stryket her også. Men man er litt avhengig av å havne riktig i elva. Og det var litt vanskelig her, så derfor bærer vi rundt. Og klarte for så vidt Håkon å hvelve uansett da. Det er kaldt. Men det gikk veldig bra, heldigvis. Så det var kanskje greit vi ikke tok noen sjanser utover det vi gjorde. Sikkerhet først. Håkon hadde jo selvfølgelig for anledningen det videokameraet her i kanoen. Men så lenge det holdt seg tørt, så er alt bra, synes jeg i hvert fall. Nå er det faktisk en viss fare for å få på Håkon uti her, som han holder på.
Det er ikke alltid det frister like mye å krabbe inn i teltet, Håkon. Nei, nå er det rimelig bløtt, altså. Det er nå så pent vær der. Nå ligger vi ved bålet og finteller på kaffekorna. Nå nærmer det seg slutten. Slutten på rasjonene, slutten på kaffen og slutten på turen. Da fikk jeg kaffen servert også. Den er varm. Men hva er det du kommer til å savne mest med hele ekspedisjonen? Det er jo digg å være på tur, da. Men på tur kan man jo være overalt. Men det å være 100% uavhengig av mobiltelefonen, det får du ikke på sånn vanlige turer i Norge der du har 4G overalt. Og jeg har jo faktisk ikke ladet telefonen en eneste gang på turen. Så det å slippe å tenke på at man, å nei, nå har jeg 37% strøm og må finne en lader før, sånn at jeg kan sjekke dit og datt, det har vært sjukt digg. Det jeg kommer til å savne mest er folka, menneskene. Jeg håper vi kommer til å holde god kontakt etter turen også. Det som jeg må bruke litt tid på å bearbeide er at Håkon stakk av gårde med største fisk. Den konkurransen der henger høyt, det vet alle. Det er surt, altså. Det må jeg innrømme. Ja, Håkon, grattis med største fisk. Moro det, vel? Jo, takk. Ja, det er klart moro. Jeg har jo aldri fått noe større fisk enn ei gjedde på 2,2 kilo. Så hanken en laks på 8 kilo, det er klart det føles godt. Særlig når du ikke får noe større enn det. Nei, men jeg fikk jo største ørret, eller største lake trout og største brook trout. Det skal man ikke glemme. Nei, jeg skal ikke glemme det. Nå glir vi ut i saltvannet. Leaf River, done.